TV-en du har hjemme i stua, den stiller du høye krav til, ikke sant? Du vil at bildet skal være så perfekt som mulig, akkurat som på kino. Da det vel ingen grunn til at PC-skjermen din skal være så mye dårligere. Vi tilbringer minst like mye tid med dataen som foran TV-en, om ikke mer. Før du velger dataskjerm, så bør du derfor ta stilling til følgende. Hva slags teknologi vil du ha, og hvor høy oppløsning trenger du? Oppløsningen den forteller hvor mange bildepunkter eller piksler skjermen består av. Jo flere bildepunkter, dess høyere oppløsning. Dermed skarpere bilde. Her har du et knippe valgmuligheter. De fleste laptops de har i dag HD-oppløsning. HD det er en forkortelse for High Definition, som på norsk betyr nettopp høyoppløsning. Teknisk så beskrives dette som 1366 ganger 768. Skjermen består altså da av en million piksler, eller bildepunkter om du vil. Om vi går opp et steg, så har vi det vi kaller for full HD. Her har skjermen dobbelt så mange piksler, noe som naturligvis gir et enda skarpere bilde. Ekspertene de kaller dette for 1920 ganger 1080. Men det stopper ikke der. Neste steg mot det perfekte bildet det er QHD, 2560 ganger 1440 med 3,7 millioner piksler. Og vil du ha det absolutt råeste av det rå, ja, da velger du UHD eller 4K. Disse skjermene de har over 8 millioner piksler. Vårt råd det er derfor at du velger en skjerm med full HD eller høyere. Jo flere piksler, dess bedre. Helt enkelt. Det var litt om skjermoppløsning. Nå til teknologien bak, der vi i Elkjøp hovedsakelig tilbyr to typer. TN og IPS. Hvilken av disse du bør velge, det avhenger igjen av hva du skal bruke PC-en til. Helt enkelt så kan vi si at TN-skjermene de er raskere til å oppdatere seg, noe som passer veldig bra dersom du skal bruke maskinen til å spille mye. IPS-skjermene de har på sin side bedre og tydeligere farger, eller fargemetning som det kalles. Rødt er mer rødt, blått er mer blått, og så videre. IPS-teknikken den gjør dessuten at du ikke trenger å sitte rett overfor skjermen. Om du ser den litt fra siden, så er forskjellen liten. Bildet fortsatt like bra. Når du handler ny PC, så må du også tenke litt på hvilken type du vil ha, og hva du trenger. Grovt så kan vi dele dagens datamaskiner inn i to hovedtyper. Du har den klassiske laptopen, og så har du den som kalles for 2-i-1. Sistnevnte, den har flere bruksområder, og valgmulighetene de øker hele tiden. 2-i-1-typene de har en touchskjerm, og det finnes varianter der du faktisk kan bruke skjermen som et rent nettbrett. Har du spørsmål rundt dette med PC-kjøp, så kan du ta kontakt med våre spesialister på Facebook, eller du kan komme innom en av våre mange butikker. Bare se etter Elkjøp-logoen over døren.